Med sine myke kanter og markerte linsering Digital Ixus 85 IS nok et perfekt eksempel på det klassiske Ixus-designet. En 10 megapixels sensor fanger alle de små detaljene og muliggjør kreativ beskjæring eller utskrifter I plakatformat. Takket være avansert UA-objektivteknologi får en kraftig 3x optisk zoom plass I det kompakte Ixus-kamera. Canons optiske bildestabilisator sikrer skarpe bilder selv ved lav belysning eller ved bruk av kraftig zoom. Canons nye teknologi for bevegelsesgjenkjenning reduserer uskarphet ytterligere ved å registrere og kompensere for bevegelige objekter og kamerarystelser. Teknologi for ansiktsgjenkjenning bestemmer optimal fokusering, eksponering, blits og hvitbalanse for ansiktene I bildet. Mens velg og følg ansikt lar deg velge ut et primærmotiv I menneskemengden. En høyoppløselig 2,5-tommers PureColor LCD 2-skjerm gir eksepsjonelt bred visningsvinkel og utmerket fargekontrast, selv I sterkt lys. Nitten ulike opptaksprogrammer gir optimale innstillinger for vanskelige motiver som solnedgang, snø eller barn og dyr. Mine farger spesialfotoeffekter kan påføres under eller etter fotograferingen.